Da tar vi på Frank Evne på en halv runde da, Dennis! Driver litt, tror jeg, i svingen her. Sånn at du driver litt. Hestus går
kommer opp her. Fortsatt god kontroll på Elsen da. Passing av Augustus. To runder igjen nå. Prestus, nå tråkker han til. Du kan ikke noe vite, mindre i hvert fall. Det målsvinget nå. Da ser jeg i rundt igjen. Du har Prestus. Thank you.
sleppte den av innstillingen og opp mot